Vi mener jo at det er viktig å fjerne tvil rundt denne type transaksjoner. Vi mener at derfor er det positivt at Aker Solutions nå tydelig sier at de ønsker en, eller har satt i gang arbeid med å få en internasjonal gjennomgang, og også at vi er enige om mandat og valg av investeringsbank som skal få til gjennomgangen. Og i tillegg, når de da sier at de ikke sant, beholder enhetene, transaksjonene, som selvstendige enheter, og i tillegg venter med å gjennomføre oppgjøret, så mener jeg det er positivt. Det gir grunnlag for å nå senke konfliktnivået, få oppmerksomhet rundt en saklig, god gjennomgang av transaksjonene, og så finne en løsning.